Og velkommen til enda en episode med Raft, Rakkestreker og Rob Dessert Collab. Og for det så vil jeg bare si skål. Skål! Ikke med kaffe da, men... Jeg fikk en nydelig smoothie av min samboer, så... Fy, så er det stig ut, ass. Det er godt i det varme været her. Kald smoothie. Det er feikt. Det er ikke feikt, men... Der er det øy! Gutta, det er øy! Skal vi gå dit, eller? Vi går dit! Øy! Det er litt ironisk. Jeg er litt ironisk, egentlig, for jeg tørster gjerne i spillet. Jeg må ha to blanker, jeg må ha rope, jeg må ha stone. Det ligger planker i netta. Går det an å snu skipet, eller? Stigen vår er på feil side. Ja, vi kan kjøre rundt da, kanskje? Ja, vi kjører rundt, ja. Det er lurt. Ja. Ja, klarer vi det? Ha alle året? Ja, ja, selvfølgelig. Ja, jeg vet ikke med dere da. Jeg husker sluttet på det episode. Jeg er jo skipsgutt. Det er sånne ting jeg skal ha. Dekksgutt. Jeg skjønner at det er mitt ansvar. Ja, det er bra. Du har endelig skjønt noe. Jeg har lært. Nå krasjer vi. Don't fight the system. Men vi må komme rundt da. Ok, nei, da må vi ta den. Der er noe. Never mind. Nei, vi må komme rett, litt denne veien. Hvor er vi skal nå? Skal vi ikke opp innatt den store, og så innover nå? Inn. Og, er det greit? Og så må vi kanskje ankre opp her nå. Ok, nei, nå må vi lenger inn. Ok, jeg bare ankre opp, ja. Sånn. Anchor is up. Anchor is up. Yes! Det gikk! Woo! Metal ore, recipe, fruit kompott. Det er... Frukt kompott! Nei, det vil jeg ikke ha. Jeg kaster den på sjøen. Bye! Det er for sunt. Nei, det flyter jo! Jævlig frukt. Altså, når man er stranda, så kan man få det å være kresen. Det har jeg skjønt nå. Så lenge man ikke er dekkskutt. Altså, man må ha standarder i livet sitt. Hvis ikke, så er livet bare kaos. Jeg tok siste som var der, by the way. Ja, var det noe hinge? Hinge? Nei... Jo, det var en hinge, faktisk. Ja, da kan jeg lage en kiste til, hvis jeg får den. Ja, ligger midt på der. Jeg kan lage kiste... Altså, det der stigen opp der, det var genialt. Det skal du ha, Sondre. Ja, takk. Ikke lage kista der oppe, da. Det er upraktisk. Jo! Det er upraktisk! Geir! Geir, stopp! Åh, shit. Det er mye verre med når det er to... Hvorfor laget du den der oppe? Det er super upraktisk. Ikke når det er senga mi her. Ikke ødelegg senga mi! Jeg gjør det fint der oppe, ok? Så, der er senga di! Ut på sjøen! Så, det er flytt i senga di av gårde. Fornøyd da, Ruben? Hæ, er du fornøyd nå? Nei! Jeg skal lage en ny seng. Er det vi skal plukke på den der flower greia, eller er det bare dritt? Hæ? Hæ? Er du dritt? Nei, flowers, er det bare dritt? Ja, det vet jeg ikke enda. Jeg har ikke finnet noe praktisk med flowers enda. Hva er den andre haien heter da? Geir og... Geir. Han gjør det enkelt. Altså, vi kan ikke ha nye navn. Da blir det bare forvirrende. Det er Geir, og så er det Geir junior. Ja, det er to haier jo, stemmer. Ok, jeg må beile. Ja, de haiene er savage, ass. I'm down. Du klarer det! Heia! Jeg traff dem tre ganger totalt, da. Det er loe. Takk. Slitsomt med hai! Hva er det som har skjedd med matstoragen vår, da? Hvis det skulle bare kukt mat, der er det masse blomster. Det er ikke noe mat, da. Nei, man spiser ikke blomster. Ruben, er det du som driver å putte dritt inn i kiste her? Det er jo blomster i alle kistene her nå. Er det så vanskelig å holde de to kistene her? Bare mat! Det er ikke dritt. Jeg tror Ruben bare må slutte å plukke blomster. Ja. Kanskje det. Så ligger det clams i alle kistene her også. Derfor kan vi ikke ha kiste opp hos deg, for da er du bare, her er mine ting. Kan vi ikke bare ta og la han ha en kiste, og så er det greit? Nei, men han kommer til å fylle opp. Så kan han bare gjøre litt i kisten sin. Vi trenger at han er en del av det systemet her nede, sånn at han ikke bare roter til på oss. Skjønner du? Ok, ja, jeg forstår. Da blir han like frustrert som oss etter hvert, for han bryr seg egentlig. Det er bare akkurat nå så er han i sånn der samlemodus. Men med en gang de roer seg, så kommer han til å kjenne på. Jeg er død. Jeg ligger på andre siden av øya. I vann. Ja, det er sant. Men en ting jeg sier da, alle burde farme likt, fordi da holder vi ut lenger. Ja, ja. Jeg ligger i vannet, ja, på andre siden av øya.
Jeg må bare drikke litt vann, så kommer jeg. Hun tok alt vannet, Sondre. Det... Han er lei seg. Her skal jeg siffre når jeg møter noen. Her skal jeg ta han skikkelig. Her er Ruben, i hvert fall. Yay! Kom her, gamle ørn! Stå på jobben, da, som vanlig, Ruben. Jeg gjør det. Fordelen må, er... Jeg må gjøre litt, litt sånn at du også får litt arbeid. Ja, jeg har skjønt det. Hvor er, hvor er senga din, Ruben? Sondre fjerner han. Jeg må bruke din. Ok. Hæ? Det er der vi er, da. Nå får jeg brukt seng i tillegg, da. Alt på alt. Trenger å få samlet inn litt her, for vi har mye hull etter de haiene har tatt skikkelig av. Ja. Oi! Har vi brukt metall, eller? Nei, de har ny kiste nå. Den som egentlig skulle være oppe hos Ruben. Den står her. Ok. Så, der er spesialting. Spesialting, greit. Sånn vanskelig å finne. Sand, okay. Clay, kopper, metall. Simple bed. Jeg har ikke råd til å lage en bed en gang. Vi kan ikke sove. Da må vi døgne, da. Det er så enkelt. Åh. Må gjøre ting. Ok, men advanced grid, kan vi bruke metallet til å gjøre det, eller? Ja. Nå har vi alt vi trenger. Har vi det? Ja, ja. Nå skal jeg ta sørge for at vi får den advanced grillen, for det er jeg som er kokk, er det ikke det? Jo. Og så har det hamnet en blå blomst inni der igjen. Det var faktisk ikke meg. Jeg har ikke plukket blomster på evigheter. Nei! Ja, jeg velger å tro på Ruben litt, siden jeg var litt slemmen. Litt? Men hadde du tatt meg seriøst, så hadde du finnet senga din med en gang. Det bare lå der, ved siden av båten. Hva er det for noe? Det er meg. Men hvor er Nails? Og fikk Ruben til å gråte. Det er typisk deg, Sondre. Dere må hjelpe meg å stikke Geir, da. Feil våpen. Oh, shit. Oh, shit. Wow. Jeg trenger hjelp. Jeg trenger hjelp. Begge to. Jeg trenger hjelp. Hva skal jeg gjøre? Har du ikke... Oh, ja. Har du ikke spilt før? Nei, spilt hva? Er det, du må slutte å falle ut, Sondre. Ja, jeg prøvde å beskytte båten, og da ble jeg ivrig og så. Det lagget. FPS-drops. FPS-drop. Det er ikke mitt skyld. Kalle hender. Oh, jeg må ha seeds. Seeds har vi faktisk mye av, da. Ja, så jeg tipper at med en gang vi begynner å... Men det kan være på øverste dekk, at vi liksom har en sånn der plantasje på taket. Er ikke det kult? Jo, det er kult. Jeg liker det. Først så må vi få en etasje til, da, som er skikkelig. Typ en hel etasje. Vi har de der svære fisken, og gjett hvem som har... Åh, er den ferdig? Ja. Men, ta bygg ut her, gutta. Ta bygg ut her litt. Vi trenger plank. Jeg jobber med utbygging, faktisk. Sånn har jeg fylt inn hullet her. For jeg vil ikke bygge den der industrigra, og så blir den bare ødelagt. Åh, jeg har bygget her. Her tenker jeg på serien. Ja, fordi vi må jo ha sånn at vi har den ved siden av, at det her er kjøkkenet. Ok. Jeg sverger. Hvor er grillen? Den ligger i kista. I matkista. Ok. Huh. Nå er jeg. La jeg den ut der? Nei, den ligger i den andre kista. Jeg tror den står trygt hvis jeg bare setter den her. Jeg har den nå. Og du har den da. Kan jeg sette den på den jeg står nå? Altså oppå. Ja, det er bra. Ok. Sånn. Ok. Gutta, kom hit, samle det her. Dette er seremoni. Ja, jeg skal bare... Dette krever seremoni. Jeg må legge på litt plank. Åh, jeg gleder meg til å spise den der. Ja. Juicy. Det var det faktisk. Fish is back on the menu, boys. Nice reference there. Kommenter hvis dere skjønte den, eller husker referansen. Hvis dere ikke husker det, så kan jeg gi dere et hint. Det er ikke det haien der. Det er ikke haien, nei. Se hvor sultne de er nå, da. Nå skal jeg se hvor mye liv den der fisken her gir når... det her krever jo ikke plank engang, eller la dere plank på? Jeg la på plank. Ok. Fisken er ferdig! Hvem er det som er mer sulten da? Jeg! Er du klar? Jeg skal se. Det... Shit, jeg ser du spiser som en beis, da. Man trenger ikke å spise det hele enn, egentlig. Men du var så sulten. Ja, jeg var så sulten. Nå har jeg 3/4 liv. Liv eller mat? Mat. Ok. Jeg har ikke noe liv. Mission da, for denne episoden her, må være å bygge en etasje nummer 2, vel? Nå har vi mat, og vi har alt, så det vi trenger nå er en plank til å bygge. Ja, men så jeg tenker liksom å bygge ut videre etasje 2, da. Ja. Nei, ikke la ta den der! Jeg prøver. Hvorfor angriper han den?
Nei, jeg skjønner ikke altså, det. Altså, alle regler er bare ut av vinduet her nå. Haien gjør bare akkurat som hun vil. Hvordan reparerer jeg? Jeg tror der, ikke det går. Jo, sånn. Du bare holder inn til høyre-knappen, så går det helt nederst. Da kan du reparere. Åja. Hey! Boy! Oi, det var siste stabben jeg hadde. Der døde den! Der døde den! Snur! Snu! Ok, Ruben, du må stabbe. Jeg har ikke spyd. Jeg har, ja. Rob, har du spyd? Ja. Jeg hadde bare nok til to kjøtt. Og får jeg enda et shark head? Ah, der er han ferdig, der er han ferdig. Der kom den haj til. Ja, der kom den haj til. Det er sånn livet skal være der. Ok, men nå som vi fikk den her, så tror jeg mat er ikke et problem lenger, gutta. Nå holder det at en person, på en måte... Bare okay, nå ligger det, liksom. Nå ligger det palmefrø i matkista mi igjen. Det er jo palmefrø, det er ikke noe. Noen står frem og tar ansvar for det. Det er mest sannsynlig meg, I'm just saying. Ok, det var faktisk, det var raskere enn jeg trodde. Yo, bro. Bro! Stikk inn! Oi! Stopp! Ok, nå begynner det her å bli bra måte å skaffe mat på, jo. Hva skal målet være nå, nå som vi har laget grillen? Så målet er andre etasje, har vi jo sagt, Sondre! Altså, å fylle den ut hele veien? Ja, vi må ha hele veien. Altså, vi skal ha en svær husbåt, skjønner du? Det skal være ferge. Ok. Sånn cruise-ship. Ok, jeg tror vi burde lage kanskje metallspyd, kanskje de gjør mer damage. Så han drar fortere. Jeg tror også det. Og slår mindre. Vi kan lage ett metallspyd da. For jeg har skaffet tre metal ingot, men det tar litt tid det greiene her. Vi har ikke plank heller da, til å skaffe det, så. Har vi ikke nok? Nei, altså vi bruker, all plank går til å sustaine mat og vann og sånn. Det er en sånn en øy-greie, ikke øy, men loot. Det er jo bare dritt. Nei, men det er planker da, kanskje? Vil du ikke ha planker? Jo, jeg vil ha planker, det vil jeg. Jeg fikk jeg faktisk metal ore og plank. Oi, nice! Ser du, det er ikke bare dritt. Nei, det er kanskje ikke bare dritt da. Har vi fulgt? Måke! Måke! Hæ? Slutt, Måke! Slutt! Ødelegger plantene mine. Hva ja! Tok plantene til Ruben. Ok. Var det en angrep der? Angrep han nettet, eller angrep han? Nei, han angrep nettet, ja. Ja, det er derfor nettene ryker. Det er irr, ass. Åh, nå begynner melodene mine å vokse. Hvis det er greit å si. Det er greit å si. Vi har prøvd å si det til deg lenge, at de har vokst. Nå er jeg sånn der mega purifier, så vi kan begynne med flasker og da tar det av. Oi, fuck, da drakk jeg saltvann igjen. Hei! Det er nesten som vi begynner å kaste plastikk på havet, ikke sant? Nei, da, vi har en hel plastikkiste. Jeg har begynt å kaste plastikk på havet, ja. Men ikke si det til media, da. Nei! Altså, vi soper opp havet, men bare for ressursen og ikke dritten. Ja, og så kaster vi ut plastikken igjen. Sondre? Hvor er det du? Jeg så du drakk vann uten å fylle opp igjen. Nei. Hva har du å si til ditt forsvar? Nei, sa jeg. Hørte du ikke? Jeg trodde det var ganske tydelig der. Vi har forresten øy strak av veggen. Oh, nice. Det må vi jo gå på. Hvis vi ikke har kjørt i sirkel, da kommer vi tilbake den samme øy vi var. Men det ser ut som det er trær der, så. Si fra hvem jeg skal kaste ut ankret, da. Ja, jeg prøver å padle sånn at vi får... Det ser ikke så gærent ut, da. Man får hoppe over her ganske enkelt nå, da. Nå er man oppe av øya, liksom. Kast. Jo, men kom han seg opp på... Kast over? Kom han seg opp på det høyeste, da. Jeg tenkte, hadde vi planlagt det, så kunne vi bygge litt høyere bare og kommet opp. Okay. Vi må starte trefarm, det er det vi må gjøre. Ja. Trefarm, ja, det er det vi må gjøre. Det er eneste løsningen på problemet vårt. Ja, men da må jeg ha en hinge, så kan jeg gjøre det. Har vi ikke noe hinge? Jeg kan... Kan vi lage hinge? Jeg har ikke hinge på meg, i hvert fall, det har jeg ikke. Nei, vi mangler hinge. Har vi det, så kan jeg lage en sånn stor crop-greie. Og da kan jeg plante palm seed. Nice! Vi har masse seeds, da. Ja, men det er jo masse... Det ligger jo hinge det nedi der, da. Vi kan kanskje farme opp hinge, skjønner du? Ok. Vi skal gå sammen, da. Alle spiser seg opp, altså. Nå legger jeg fra meg... Er det noe spesielt verdt jeg egentlig trenger der nede? Ja, sånn hook. Ja, hook.
men bare hook. Helst metallhook. Bare hook. Det har jeg ikke. Du må ikke ha metallhook, vel? Nei, men det går mye fortere. Ah, sånn da. Så jeg har metallhook. Alt i livet mitt er plastikk. Nå går det dessverre masse greier inne i matkista. Jeg skal fikse det etterpå. Sånn at dere vet om det. Nå sier jeg fra. Det er bra denne gangen sa du unnskyld. Jeg men vi burde sove, vi ser ikke Hinge. Jeg ser fortsatt ikke... Jeg tok planken for å fikse båten, så at ikke den dør. Ok, gå. Hørte du? Jeg tok den. Det er ikke noe finne. Ja, hvis du gir meg plank, så kan du få metal hook. Vi kan ta det i morgen. Ja, vi har bare en av dem, så jeg tror vi får... Der er plank. Jeg lager to. Men vi har bare en plank. Vi har bare en plank. Rip. Tok vi ikke ned til å slo, ja. Ok, vi får bare... Har vi sovet noe i det hele tatt? Nei, vi skal sove! Wow! Jeg ligger og sover, venter på å sove! Der! Mission! Hva er det vi skal samle av? Masse metall og sånn? Metall og sånne ting, så vi kan kanskje få en hinge. Alright! Hinge! Unhinge! Nei, vent da! Jeg kan jo lage hinge da! Jeg har jo masse ingot, ja da! Ja, kan du lage hinge? Metal ingot, du kan lage... Ja, men da leter vi til mer ingots, det trenger vi. Ja. Det er på siden av veggen, Sondre, håper jeg si. Er det da bare stein? Det er vel bare stein. Vanligvis så er det på siden av... av det. Ja, you know. Ja, jeg har ikke funnet én inngått, jeg, på den greia her. Er det en spesiell farge på det, eller? Ja, det ser litt sølv ut. Ellers kan du finne en copper som er litt rød. Ja, jeg tror jeg kanskje ser det der nå. Oxygen halvveis. Jeg rekker en til. Famous last words. Jeg rekker kanskje å dø. Der fant jeg også. Det var lenger opp enn jeg husket! You got this! Nå er jeg også veldig grådig, faktisk. Nå er jeg også grådig. Ok, nå drukner jeg og ble bitt av... Ok, nå... Det var close, ass. Can I have a hinge? Jeg kan lage hinge. Skal vi se. Hvor mange trenger du? En. Der. Ruben, på vannegreia vår. Fikk du den? Ja. Vent da, der. Takk. Thank you! Da mangler jeg rope og jeg mangler planker da, selvfølgelig. Ok, skal vi bare kjøre, eller så vi får... Så vi får mer plank? Det er plank vi trenger. Det lå en hinge ut i vannet. Var det noen som har fått en hinge med full inventar? Er det noen som prøver å sabotere Rob? Nei! Hva sier du? Er det noen som prøver Rob? Ja! Noen som har lyst til å begynne på nytt, for den liker ikke nye rank du har fått. Jeg tar bort den her nå, ok? Så vi kjører. Ja, det er greit. Seiler. Men altså, hvis det er noe, Rob, så må du bare vite det. At vi hører oss. Slutt å følge etter meg med den der fingeren der. Nei, du må vite det, at vi hører også på kommentarfeltet. Så hvis kommentarfeltet sier at Rob fortjener en ny konkurranse for å redeeme his rank, så får du kommentere det, og smash like-knappen, så ser vi da om han klarer å vinne neste konkurranse. Ja, få se da, vet du. Jeg trigger det. Kommentarfeltet, please! Og med det så sier vi faktisk ha det bra også! Ja, ha det!